Yo, folkens, og velkommen til en veldig etterlengtet 50 Gold spesial. Det på tide, og jeg beklager. Men i dag skal vi rett og slett gjøre noe som dere har spurt om veldig lenge. Og det rett og slett å spille det. Jeg skal sammen med Odd representere da vår kjære klubb i sponsorcupen. Her spiller ulike sponsorer, slik som ABB. Hvem andre sponsorer har vi? Vi sitter i Øverland. Vi sitter i Øverland. Feva. Hello there. Vi har ulike sponsorer som vi skal spille mot. Jeg gleder meg stort. Jeg skal også representere i form av kaptein. Så dette blir stas. Jeg gleder meg, og vi skal spille 9-minutters kamper på en femmerbane. Forventer masse mål. Forhåpentligvis av meg. Det var bare warm-up, men jeg og Riku, tre skudd nå. Bare sånn for å varme opp hele greia, sette litt sånn stemning. Tre skudd hver. Vi starter med crossbar challenge, og så starter moroa på banen der rett. So me and Riku, now we shall have three attempts each, and whoever wins, it's pride, I guess. We don't give a fuck the police coming straight from Den driter vi kun. En sjanse igjen. Riku leder. Jeg må treffe igjen, og så er det uavgjort. Hvis ikke, så driter jeg meg ut, men jeg vant warm-up. Oh my god! Let me finish this up. Okay. Okay. It's a nice guy. Okay, det var en grei warm-up. Jeg klarte å treffe på warm-upen, men jeg klarte ikke å treffe når det faktisk galt. Men, vi går inn i kampene veldig snart. Jeg gleder meg. Så folkens, jeg skal bare gi en kjapp liten hilsen til vår kjære venn Snorre Rød, for han veldig snill og filmer det her. Takk, Sondre. Du er snill. Instagram der nede. Det er ikke noe å skrive på. Og så vi kjører Einar bak, og så kjører vi Randulle på venstre. All I do is win, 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 no matter what. Oi, Einar er ikke sjef. Du er ikke sikker som svar. Nå er det jeg som er sjef. Oh, Han tar 100% seriøst nå. Og det her er ikke FIFA. Nei, hvertfall. Jeg skal klare det. Hvis dere rainbow på mange måter. Du har underholdning, eller du har morgen. Begge deler. Ja, ok, greit. Da har vi sikret. Jeg vil bare meddele at det er tre veldig, veldig shady personer på motstanderlaget som heter Sigurd Haugen, Stefan Mladenovic og Riku Riski. Du er på YouTube nå. Kje-kje! Dere starter mot laget med da elitserieprofilene, Team Protective. Vi gikk ut hardt, vi pleide å starte med det her, et skudd på starten, men deretter så var det mye som frem og tilbake, mye klapp og bam som dere ser der, og også litt ballskudd. Mad props også til keeperen vår, Christian Hauge, tidligere storspiller, han var juniorkeeper for Odd, men denne klarer det da ikke redde. Det Stefan Mladenovic som sender protektiv opp i ledelsen. Jeg prøver på noen fancy greier, men det går ikke så bra. Men så får vi rett og slett en målgivende, en ganske klumpstem til Åmen Røsholt, han dundrer den inn, og dermed er det 1-1. Altså det var veldig jevn kamp i starten. Kolossal redning av Hauge før jeg tar meg løpetur, ikke det aller beste. En ydmyk liten tunnel her, ja. Før vi tar en liten cheeky passning, dette fører videre til scoring og 2-1. Og så prøver vi å jage opp en ball her. Altså, jeg skal ha på for innsatsen, det skal jeg virkelig. Du trodde jeg skulle gå målløs gjennom hele turneringen, du? Heh, tro om det. Pleier en scoring da, og så skårer Mladenovic igjen, ja. Det var bare meant to be, men stillingen er nå 3-2. Vi fortsetter litt, og så blir det plutselig 3-3, fordi Stefan skårer enda et mål. Jeg er litt desperat etter tunnelen her, tar jeg og tuller litt med motstanderen. Prøver på tunnelen der. Dessverre var det kampslutt, og vi prøver på en heading på slutten, men resultatet står seg, det er 3-3. Jeg får ikke spille fotball så mye det siste, merker jeg. Det kjenner jeg på gående, liksom. Men 3-3, ok. Dette var den første kampen, og den var også ganske viktig, i og med at det er bare ett lag som går videre til sluttspillet. Derfor blir resten av turneringen veldig vanskelig. Vi må slå alle motstandere for å i det hele tatt ha en liten ydmyk sjanse på å gå videre. Ellers så ble jeg og godsegner Handlykken, vi ble intervjuet av Verden lokalavis, før vi går inn i neste kamp, og det er mot Team Røland. Den antall beste motstanderen, og det ser vi allerede her. Altså, de går rett opp i strupen vår, skårer en scoring, før de går rett opp i strupen vår på ny, og ja, du kan jo gjette. De ender opp med å score enda en gang. Litt svak markering, litt svagt alt, men.
Jeg ønsket endringer, og det ser man klart og tydelig her, fordi de går opp igjen og skårer nok en gang. Jeg for treig I markeringen, og det 0-3, men så bestemmer jeg meg for å ta meg en liten løptur. Altså, det kunne gått veldig bra, men... Fremdeles kjente jeg at dette her kunne bli en bra kamp, og derfor jeg ikke helt ferdig med å score enda, folkens, fordi dette kommer til å skje. Litt mer krevetid da, Sander. Scoring nummer to for dagen, en dab og rett og slett mye freestyle fra gutta nå. Men som nevnt, altså, Rauland et beinstartlag her, sliter forsvaret veldig. Og ja, du ser at vi ble overbemannet på ganske, ganske mange måter. Jeg litt lat I forsvaret, skal jeg helt drømme, ta selvkritikk. De går opp I nok en ledelse, 4-1. Jeg tar meg en liten dribletur nok en gang, prøver på en rainbow. Og det over gamle treneren min, så jeg, altså, jeg måtte prøve ydmyken. Stillingen var da E4. Hauge viser gamle kunster, og vi fortsetter opp I press. Altså det der, han svær folk, han burde ikke falle, men han gjør det likevel. Deretter så skjer det. Det skjer faktisk. Vi går opp I angrep, og hva skjer? Ja, da scoring på dullen. Det 2-4, og ja, det var bare tidsspørsmål. Say something, I'm giving up on you. Det blir ikke noe mindre slitt av det greiene her. Hva bestillingen nå da? To mål da, jeg putta to, jeg gjør ikke det. Ja, men hva bestillingen? Jeg vet ikke, jeg gikk ut, det 7-2 eller noe. Trist. Da ble det uavgjort mot antall svakeste, og ja, tap, stortap, sådan mot antall sterkeste. Men så det team Alexia, det neste. Det team av Peter og lignende. Vi går opp I ledelsen, sterkt skudd der. 1-0 til hjemmelaget, om vi kan kalle det. Vi går videre, går for skudd nok en gang. Jeg prøver å ta den med meg. Ikke alltid lett, med de der klomsete beina mine. Få skuddet der, fint, altså veldig fint ned. Takk fra duden på siden der. Så snapper jeg. Vi går opp. Ny redning. Altså, vi presser godt på. Så har vi selve definisjonen på sånn elitersakling da. Altså, han selvinsikt. Han sier unnskyld. Og så, mine damer og herrer, skjedde det stort. Angrepet starter med meg. Vi gir den videre, og så får ballen. Jeg mimrer tilbake igjen på glansdagene med Arnstad. Og her går det gjennom hodet mitt. La oss prøve på det samme. Den sitter I kassa, backheelen, en backheel som ville gjort selv Thierry Henry stolt, og vi går derfor opp I ledelsen 2-0 etter en lakassettfeiring også. Selvtilliten min var uslåelig, her det en bra dribling, så helt ærlig, med selvinsikt ved å merke, altså vi bare fortsatte å peise på, vinner ballen igjen, dribler litt, altså jeg gjorde det allmeste, nok en ny strålende redning av Hauge. Er sliten nå? Så skåringen er bare fibber, så da. En tydelig redusert, og Randulle ser tilbake på en 2-0-seier, og backheel og ellers moro. Serien ser på kampen nå, de må jeg gi litt oppmerksomhet, det meget viktig. Så langt, ett topp, ett uavgjort, en seier. Vi har to kamper igjen, opp I 4 skåring, så jeg ganske fornøyd. Vi kjører på med den neste siste. Nå skal vi få nok en seier og nye tre poeng. Yes, der fikk dere sammendraget. Vi går nå opp mot ABB. Her også søskebarnet mitt, og han sender rett inn I pølsebua der. Og ikke bare det, han sender inn I pølsebua her også, snapper ballen, og hva gjør vi? Det et mønsterangrep, starter med en gjenvending, tar et lite veggspill med lagkammerat, og rett og slett delger den inn med venstrebeinet. 5-star weak food, mine damer og herrer. Feiringen også nydelig. Toppskår etter det der, ja. Ja, sånn kan det også gå med Radulle. Så svarer de da, det en fin scoring fra da ABB. Det 1-1, men vi ikke ferdige, vet du. Her dribler vi oss pent forbi. Det et veldig luring av frispark. Og så har du krigeren Radulle da. Et stykk mør skinke senere, så går ABB opp I angrep. Her avverger jeg muligheten, klarerer den opp I beina på spissen vår. Han kommer til å legge den tvers over, og der det I boksa, så vi vinner kampen 3-1. Hvis du ler, du et ondt menneske. Strategisk, skåre mål og legge meg bakpå. Da blir det seier, vet du. Så rett og slett siste kamp. Jeg visste ikke hva de heter her. Jeg husker ikke, så jeg kaller de Team Blue Boys. Det ikke noen spørsmål om å legge. Avslutningen derimot. Men så flyr Blue Boys opp I angrep da, og her det litt heldig, altså det en skuddfinte som blir en god passning og assist. 0-1 legger vi under etter tidlige minutter, og så legger vi under 0-2 etter også tidlige minutter. Men, det finnes alltid håp, for jeg mye studiøsvil bak der, og så har vi en her overrykken. Det stemmer her der, men altså jeg klandrer det ikke, det to gode forsøk, og her får vi faktisk reduseringen, det nå 1-2. Her snapper vi ballen. Prøver å spørre passning, ikke så bra, men når keeperen gjør slike ting, og Einar sender en målgivende passning på denne måten, så det ikke mye å si på det, det 2-2. Assisten på meg!
Og når vi først i gang, så kan vi ikke stoppe. Jeg flyter forover, prøver meg på målgivende. Nesten at vi får nå, men så vet du, klinker kampen store i stjerne Dishin sin tredje scoring for dagen. Forget about Istanbul, det her et lettig comeback, og så veldig bra keeperspill også. Men, som dere har sett bak meg i forsvaret i dag, altså jeg flyttet meg bakerst inn mot den siste kampen her. Hatt et par veldig gode passninger etter min mening, og ikke bare det, vi vinner kampen. Nå ble jeg tre på rappen på siste. Meger. Rip. Døde, beklager. Så yes, folkens, da var 50K-spesialen ferdig, og det som er litt morsomt, er at jeg skal gjøre noe revolusjonært på norsk YouTube, og det rett og slett. Og legge ut en 60K-spesial dagen etterpå. Fordi jeg ventet veldig lenge med den her. Det vil si at jeg kommer til å legge ut 60K-spesialen i morgen. Klikk til like-knappen. La oss si 3000 likes, så er vi der. I dag har vært en fabelaktig dag. Vi har skårt 5 mål på 5 kamper. Det er ganske solid utenfor en midtstoppers perspektiv. Ellers så kom vi på andre plass. Jeg var rett og slett Reuland som vant. Men gratulerer til dere. Jeg liker det egentlig ikke, men så får det være. Så yes, mitt navn har vært Randulle. Du har vært en sannlegende. Og vi snakkes i en helt annen video en helt annen gang. Følg også min kjære kameramann på Instagram. Altså, sjekk linken i beskrivelsen. Vi snakkes, folkens. Adios. Behind